Temaet i dag er om dikt, kristne dikt, og veldig sterk prosaisk forfatter. I studiet da så har vi med oss en av Norges mest intuitive forfattere i kristensamlingens historie, nemlig Iver Hølmo. Velkommen skal du være, Iver. Tusen takk, tusen takk. Du er fra samme by som meg, Moss. Ja, det er ikke alle som kan velge by, vet du. Ja, kunne ikke det. Nei, men vi kom oss godt ut av det. Ja, ja, ja. Det vil jeg si, særlig du. Nei. Du er jo kjent for å skrive masse andre typer ting enn kristen litteratur. Du har jo vært en lang oppvekst i verden og lagd masse for verdens publikum, for å si det sånn. Ja, jeg har jo skrevet alt fra, jeg har jo gjort alt fra å være journalist i Lek og Cocktail til å skrive tekster for Kåre Conradi og Espen Skjønberg og Tom Sterry og sånne folk da. Mm. Så det har jo vært veldig sånn, men jeg tok jo et veldig valg når jeg var veldig ung. Ja. Jeg bestemte meg for at jeg skulle bli en tekstforfatter i ypperste norgesklasse. Hvor gammel var du da? Når jeg bestemte meg for det, så var jeg vel ca. 21. Ja. Men du begynte tidlig å skrive, gjorde du ikke det? Ja, for jeg var litt uheldig, for jeg var såpass tidlig ute med å skrive og lese, så jeg begynte å skrive i 4-årsalderen, men det var ikke noe særlig dypere tekster akkurat da, det var det ikke. Nei. Det var mer sånn blokkbokstaver og sånn. Og du var ganske god på skolen? Var, ja, jeg ble jo nærmest geniforklart som barn da. Det kan være ganske tøft for en møkkaung å dra rundt på. Så fordelen var at jeg var så flink på skolen, så den tiden så gjorde jo ikke flinke elever noe gærent. Nei. Så jeg gikk under radar, selv om jeg nesten fant på alt som var gærent på kraftforskolen. Ja. Kraftforskolen, ja. Det gjelder å delegere. Ja, jeg har to brødre som gikk der, så jeg kjenner på skolen. Ja, nei, som sagt, men jeg elsket jo å være på skolen. Ja. For at det var jo, jeg mener, jeg vokste opp helt hjem med i hvert fall 1200 bøker bare i stua. Så mamma var veldig litteraturinteressert og var vel medlem av alle bokklubber som fantes, tror jeg. Åja. Og flere til. Du hadde god oppvekst da? Ja, jeg hadde en fin oppvekst. Jeg kan ikke skylle på noen ting. Jeg havnet på Evangeliesenteret som 53-åring. Ja. Og da blir det litt rart når folk hevder at jeg har vært såkalt vellykka og skrevet for den og den og sånn. Jo, men jeg havnet på senteret som 53-åring. Ja, for du hadde jo stor suksess og tjente mye penger i verden, og gjorde store revyer som tjente veldig mye. Ja. Blant de mest suksessfulle i Norge. Ja, jeg var så heldig å få lov å jobbe med flinke folk, og så første teksten jeg leverte var til Espen Skjønberg. Mm. Og det ble jo, VG skrev jo at da Espen Skjønberg framførte Iver Hølmos tekst «Små skjelmske blikk», kunne man høre en knappenål falle i salen, et av norsk revyhistoriens største øyeblikk. Jeg feiret et år, jeg. Jeg gikk på neste revy, men jeg kom med det på den streien, og da fikk jeg bare var sånn. For jeg var jo, jeg visste jo ikke når jeg var på fylla, eller når jeg var på jobb. Nei. Var vi på fest, vi begynte jo på pub. Så dro vi på et hotell, der var det å drikke varer. Så var det fri bar etterpå. Så jobb, eller det som var av jobb da, de to timene du klarer å holde tunga beint i munnen. Og så var vi på hotellseminarer hvor, ja, jeg jobbet i hvert fall ikke der. Det var ikke noe av de møtene klokka 9 på morgenen. Og da var folk for dårlig. Men du klarte å skrive i den prosessen der? Ja, jeg trodde en periode ikke det gikk an å skrive i edru tilstand. Nei, det var helt motsatt. Ja, for jeg hadde ikke prøvd det. Nei. Første gang, jeg skrev jo skolestiler og sånn arbeid som jeg måtte levere. Og så førte jeg jo statistikk over alle britiske landslagsspillere. Jeg tror jeg kan høyde og vekt på samtlige britiske landslagsspillere fra 73 til 93, ja. Jeg har noen venner som er litt interessert å møte deg, da. Og der er det masse. Jeg tror jeg har tatt så mye harddisken at jeg får ikke plass til så mye mer, egentlig. Så jeg må få renset bort noe av det. Veldig fotballinteresse. Spilte du noen fotball og sånn selv, eller? Ja, jeg spilte fotball selv. Det ble fotball og boksing, det var det jeg drev med. Så. Ja. Der er hjerneskaden. Var det på Eika, eller? Jeg spilte på Eika først, ja. Mås tre, ja. Og så begynte jeg på Rappi litt senere, da. Du sa jeg kanskje hadde trenet deg en gang. Ja, Birger trente oss jo på Eika. Ja, jeg trente litt sammen, ja. Så moro. Så vi har jo en felles bekjent her, Birger her. Ja, altså, det er en stødig kar, altså. Han var jo voksen når han var 15, han. Ja, kan si det sånn. Ja, da var han 1,82, ja. Ja, så. Nei, men siden så fikk du da møte med Jesus i ganske voksen alder. Hvordan skjedde det da? Altså, jeg har jo alltid trodd på Gud. Ja. For meg også tro at jorda er blitt til ved sånn big bang. Hvis du tar alle deler til en Mercedes da, fra hver minste en feit Mercedes 500-sekk da, så tar du alle delene, skruer og mutter og det du måtte finne, svigermor og alt du hiver inn i konteineren, og så rister du som bare det, og så kaster du ut, og hvis den kommer ut ferdig montert, så er sjansen for det 40 000 milliarder ganger større enn om jorda skulle bli til ved et smell.
Tilfelligheten er vel så liten at det er ikke mulig. Altså, altså det er ikke nok plass i universet. Hvis jorda hadde stått 1,2 cm så mye til en av sidene, så hadde det ikke vært liv her. Ja, bra at du kommer inn med forstår og det der med jeg synes jo egentlig jeg kan ikke snakke med folk som tror det at et smell og en firfisle som begynner å krabbe opp av vannet og masse omstendigheter jeg får nesten jeg tenker barmhjertighetsdrap altså for at jeg blir sånn jeg blir harm for at det er et fornærmelse mot altså alle vitenskapsfolk er enige om en ting. Det er at all intelligens har en intelligent opprinnelse. Ja. Det er alle enige om. Unntatt når det gjelder universet og jorda og vårs og riktig. Alt det som er skapt. Det er en kraft da. Uten intelligens. Men ellers er intelligens. Johnny Cash sa det bra. I came to believe in a power much higher than I. Og det er fordi sånn de kommer, er at du tror det er en kraft som står bak intelligens. Jeg merket jo den kraften. Som står bak, den kraften har ikke intelligens selv. Det er et merkelig, synes jeg da. Men altså, jeg merket jo kraften på kroppen. Ja. For at jeg var jo på inntak i Porsgrunn, og jeg var jo, følte meg litt som sånn fremmed. Der fant jeg ut at de folkene som var her, de hadde jo ikke jobbet, for eksempel. De hadde aldri gjort et håndtak nesten hele sitt liv, noe av dem. Nei. Jeg synes de var noen slubberter. Enkelte av dem hadde drivet og satt nåler i seg. Og jeg var jo streit, jeg bare medisinerte meg selv, mente jeg. Så det var jo, jeg dro jo dit egentlig for at jeg ble lurt av min gode venn Jan Ivar Blystad. Takk, Jan Ivar. Og at så spør han meg når han treffer meg på Gjerdet. Jeg var dårlig humør. Jeg hadde tenkt å skyte meg, tror jeg. Men jeg var ikke helt sikker. Passet dårlig humør, ja. Ja, men jeg var irritert. Jeg var ikke lei meg. Jeg var sint. Dama hadde stikket av med 80 000 kroner, som var min, og masse sånn. Jeg ble så sinnet at jeg tenkte at jeg skal hevne meg på verden og skyte meg. Ja. Men så kom Jan Ivar Blystad kjørende. Og så spør han meg jo selvfølgelig. Du vil ikke være med å dele ut matpakker til de trenger naiver. Han jobber i Evangeliesenteret. Han jobber i Evangeliesenteret. Kjente han fra før, eller? Ja, han drev jo noe som heter Moss Kristne Fellesskap. Åja. Som han hadde hjemme hos seg selv. Åja. Men det ble så stort at Evangeliesenteret måtte nesten ansatte den. Åja. Det er hemmelig, hehe. Men han, ja, gjort, altså han har fått over 100, nærmere 130-140 stykker på senteret, og de har cirka 90% klart seg i ja, mer enn 4 år. Ja. Det er, han har den gaven at han klarer, han spør sånn, ja, han skulle jo, det er jo egentlig svindel, sånn sett, men han spør sånn, hvis jeg visste om noe som kunne få deg til å slutte med alt dette her og få et ordentlig liv, ville du prøve det da? Mm. Kan han spørre folk om, men den gikk jo ikke på meg. Jeg var jo ute og delte mat til de trengende, for at jeg ville jo hjelpe de narkomane. Ja, og disse som har falt utenfor. Ja, ja. Jeg har jo tenner og viser kort, så liksom kom ikke her. Du så ikke deg selv der, nei? Nei, ikke det helt tatt. Jeg hadde et kontinentalt drikkestil. Mm. Var, litt bohem? Litt si. Bohemaktig, så får du, når du er liksom såkalt, du skriver da, han er jo kunstner, så han gjør sånn, han skjønner du. Ja. Så pleier jeg å si, det er bare løgn da. Jeg er på jobb, bare jeg har med hodet mitt, jeg. Men det går mange rett, sånn, men det er ikke sånn nå lenger da, men det var jo sånn før. For at du kan ikke fortelle folk hvor, egentlig hvor kort tid du bruker på ting du skriver. Hvis du skal, hvis du skal, men på revyr er det greit, for da får du prosenter av inntekter. Ja. Du har skrevet denne boka her. Ja. Skulle ønske du kunne se meg nå, ja. Av Iver Hølmo. Ja. Og den har jeg lest hele, faktisk. 2 ganger. Yes. Så jeg synes det var såpass interessant, så jeg måtte tygge litt mer på det. Ja. Og jeg tror at dette er en bok som beriker veldig mye mange forskjellige forhold som kan brukes. Jeg har fått veldig mange, det er mange som leser den i fengsler, på skoler og på, i mange sammenhenger. Og det er nesten som man lever sitt eget liv på et vis. Du får nesten diktformen litt moderne i Norge med denne boka her. Bidra litt der, det må jeg si. Ja, og jeg har også det som er ulempen med å gi ut, jeg har tenkt å gi det ut på nytt, men det er bare at å gi det ut på et forlag, for hver bok som forlaget selger for 250 kroner, da, så tjener jeg 9 kroner og 90 øre. Liksom. Ja, ja. Så jeg tok ut en del bøker i forskudd, så når jeg reiste rundt og leste fra boka, så solgte jeg en del bøker etterpå. Liksom. Men å tjene, du skal ha en ganske fet avtale med et forlag for å kunne tjene penger bare på salg. Altså. Men det å selge dikt er jo liksom anti-vanlig, da, for ja, å si det sånn. Altså, det men det som er spennende er at du har klart å lage en diktsamling som appellerer til vår tid. Ja, det synes jeg er spennende. Første opplaget var på 1500, det er borte. Og jeg tror at det kunne vært 15.000 egentlig, hvis folk visste hvilke skatter som lå her. Det er nok noe i det, men du vet, det som var så dumt, eller hva skal man si, det var jo dumt, men samtidig så var det veldig lærerikt også. For Herrens veier er ganske så uransakelig, og jeg sa til henne når covid kom, dette har du gjort bare for å kødde med meg. Men det var ikke det, vet du.
Da har du litt, har du litt for mye selvbilde, tenker jeg. Ja. Det er som fatteren sier, til å være så intelligent, så er du ikke mye smart. Nei. Ikke sant. Så, men kan du lese, du skrev et dikt han som hjalp deg til å komme inn på Frelsens vei. Ja, Jan Ivar Blystad, du skrev et dikt til han. Du. Ja, jeg synes jo det at en mann som Jan Ivar, som, han har via livet sitt han, til dette her. Ja. Han har via livet sitt til å... Til å hjelpe folk. Og det er en sånn... Jeg hadde ikke kunnet hatt det kallet. Nei. Jeg hadde ikke kunnet hatt det kallet. Dette er en slags hylleste han, eller? Ja, altså, det heter jo de største i mitt liv. Og, ja. Jan Ivar, han er en av de... Altså, han var jo ikke noen... jeg mener, før så var han jo... Han benka jo lett 150 kilo. Og, det var jo torpedos, han. Og, ja. Han var jo, men han er, blitt, han er bare så... Tvers gjennom årleit, at det er nesten mistenkelig. Det er rart han ikke har masse barn gravende i hagen. Ja. Det er jo Jesus som gjør det for andre, og det er det vi ser. Og han er han så... Jeg kjenner han litt selv, og han er en veldig storfiktig kar. Så finner de rette tingene å si til nesten alle. Han har fått 100... Han skulle jo vært ettersøkt av Interpol. Han har fått 130 mennesker fjernet fra sitt dagligliv. med masse moro og futt og fres. Ja, ja. Så mange, det er mange... Nå er det jo masse trygge boligområder på grunn av han. Ja, det er bare det. Så kjedelig, ja. Stakkars. Jeg kan jo lese det diktet som jeg skrev til... som jeg tenkte på Jan Ivar. De største i mitt liv. Så mange har betydd så mye i mitt liv for meg. Det er så mange navn jeg har... glemt å memorere. Et album med ansikter som skinner hver for seg. Og også noen som jeg ikke klarer å sortere. Noen er dratt hjem til Jesus. Noen gikk fortapt. Noen er forsvunnet uten at jeg vet hvor hen. Noen skylder på Gud når det er menneskeskapt. Og noen skaper seg en fiende av det som er en venn. Det er flere som har båret meg på sine hender. Som har løftet meg og dratt meg ut av gjørme, ut av dritt. Løftet høyt av fiender, trampet ned av venner. Nå sitter jeg lykkelig, for jeg nyter livet mitt. Jeg bærer ikke lenger nag. Jeg hater ikke mer. Jeg ser det hele fra et helt annet ståsted nå. Jeg har vært både døv og blind. Og det er først nå jeg ser. Konturen av livet og den veien jeg vil gå. For veien har vært lang, og veien virka tung. Men noen ganger helt utholdelig lett. Jeg lengter ikke mer tilbake til da jeg var ung. Jeg har hørt det jeg har hørt, og jeg har sett det jeg har sett. Jeg har sett den minste bli den viktigste og største. Jeg har sett høvdinger og småkonger falle. Jesus sa, den aller minste, han skal bli den første. Og den største skal bli den minste av dem alle. Og de største i mitt liv, det er de som vasket mine føtter. De som bøyde seg ned til meg i grøfta der jeg lå. Som ga meg tid til å slå rot med mine egne røtter. Som ga meg nye øyne og nytt lys på det jeg så. Et nytt lys ifra himmelen, som lyste gjennom dem. Som vannet den visne stilken jeg en gang var. Som fikk meg til å strekke meg, og som løftet meg frem. Og som gjennom Jesus formet meg til troen jeg nå har. Det er herlig også. Det er dype ord. Det har krevd mye å skrive der. Jeg skulle ønske jeg kunne si ja på det. Ja. Men det har gått, jeg tipper at snitttiden på kladden da, det tar lengre tid å føre inn den, det tar for meg å få det ned på papir. For jeg skriver med penn og papir. Ja. Og det er som å tenke med hånda på en måte da. Men det tar vel i snitt kanskje 20 minutter å skrive ned et sånt dikt. Jeg tenker på det følelsesmessige. Ja, ja, etterpå er jeg sliten. Ja. Ja, da er jeg helt utladet. Og all den prosessen og bearbeidet for å få det ut, det er det som er på en måte tida, livet. Ja, enkelte dikt er så personlig at jeg vil heller løpe naken rundt bibelskolen et par ganger, altså sånn egentlig. Ja. Men det er for sent når de allerede er. Så jeg må fortere meg legge dem ut, så de blir offentlig på Facebook først. For at det, da var det for sent. Det er jo sånn at de beste musikklåtene har gjerne kommet på kort tid. For det er akkurat sånn det kommer liksom noe veldig sterkt innenfra, og skaper en veldig bevegelse. Ja, ja, ja. At det kommer veldig fort betyr at det er veldig tyngde og kraft i det. Veldig ofte så har jeg vært nødt til å... Det har gått så fort
at jeg, og jeg skriver veldig stygt fra før av, for jeg har vært journalist i en del år også, så vet du, du ødelegger håndskriften av det helt, så jeg skjønner nesten ikke hva jeg skriver på kladd. Og i hvert fall ikke når det går fort. Men jeg klarer jo å få satt det sammen på et vis, og noen ganger så må jeg lese gjennom kladden for å se hva jeg har skrevet. Og så tenker jeg, men så krok er jo ikke jeg. Det er ikke sant. Det er, akkurat som jeg, det er formuleringer det er som gis, ikke er min egentlig. Det meste så gis det som en gave. Ja, det er som noen ganger så føler jeg meg litt som om jeg blir fjernstyrt. Akkurat som det er for evighet da. Ja. Et tema. Et budskap. Jeg er aldri så nær Gud som når jeg skriver. Ikke sant? For da er vi, da er jeg så koblet på, og da er det liksom en sånn da hører jeg en setning, så vet jeg at jeg har en tekst. Jeg ser også kunstnere jeg har møtt, som plutselig ser et bilde for seg, som bare får det bildet, så skatt. Du sa en setning en gang, nå er jeg halvveis i en tekst på grunn av det. Bare en setning eller et ord, det kan være, for jeg tror jeg er ganske idéfattig selv egentlig. Jeg tror kanskje budskapet kommer mye fra ovenfra. Altså, jeg har jo sittet etterpå, så jeg har tenkt, jøssenom, er jeg så klok? Eller rettere, så klok er jeg ikke. Jeg måtte jobbe mer med revyer enn når du skulle lage det. Da var det vel mer arbeid? Jeg har alltid kommet så veldig lette ting. Så alt jeg har gjort har gått veldig fort. Jeg har blitt sånn skipperdagsmenneske. Så jeg har jo, når man er begavet som barn, så lærer man. Altså, begavede folk blir jo ofte late. For vi slipper jo annet enn å følge med i timene, så kan det det som skjedde der. Så prøver du med en stil i skolefri på gymnasiet for sekser og sånn, så du lærer jo ikke at arbeid lønner seg da. Og i tillegg så er du verdens mest bortskjemte drittunge for alt du peker på. Men det er jo det som kalles talent da, ikke sant? At noen må jobbe hardt for utviklingen, mens andre har talentet. Nesten som gudgitt, kan man si. Veldig farlig tema å gå inn på. Ja, du snakker om de templene, vet du. Men det var jo de som hadde talenter som tjente i templene. De hadde det i seg, akkurat som var lagt ned fra før. Det er et interessant akkurat det der. Å se hva Gud har lagt ned flere ting til deg. Det er spennende i fremtiden. Jeg husker når Bibelskolen tok opp det med nådegaver. Ikke to år på Evangeliesenterets Bibelskole. Fantastisk, der burde alle gå. Ja. Kanskje ikke Hedningesamfunnet, men ellers må jeg si det burde gått, ja, kanskje det jo. Det er utrolig, utrolig fantastisk miljø, men det er en sånn at du de sa på Bibelskolen at du får aldri det så bra noen gang i livet senere, ha, tenkte jeg. Og de hadde rett. Ja. De to årene på Bibelskolen, det er som en sånn det er to år i en oase hvor du bare kan dyrke Gud, du kan være på ture med dine beste venner som du blir etter hvert. Det er en sånn, et samhold som, jeg hadde noen kødda med noen i bibelklassen min, så hadde jeg tatt en kjapp tur ut av frelsen. Altså. Ja. Ok. Du har jo også opplevd mennesker som har sett ned på deg. Ja, når du var på det verste, ikke på det beste, selvfølgelig. Ja, nei, altså, og dømt deg nord og ned, og mest sannsynlig så dør han i en pøle, eller ja, selvmord, eller drekk seg hjert, og sånt. De som hadde tippet på at jeg ble over 40, de hadde vinnet mye penger. Ja, ikke sant? Det er sex. Så du levde så hardt liv at ingen egentlig tenkte at den mann der, han klarer ikke å overleve. Nei. Det tenker jeg, og jeg tenkte masse mennesker, men heldigvis så har jo Gud gripet igjen. Ja. Men du har litt eget dikt om det. Ja, som er blitt, det var når jeg satt i bussen til Evangeliesenterets Bibelskole, vi skulle til Sverige da, og Frelsesvensk-Sverige. Frelsesverige? Ja. Ja, du har vært i Ukraina, vet jeg, så du har jo jobbet litt. Ja, jeg var tre måneder i Ukraina, det var jo spesielt, altså. Det heter om du kunne se meg nå. Skulle ønske du kunne se meg nå. Ja. Det var jo det diktet som på en måte satte i gang det hele. Boka heter jo også det. Ja, det er sånn som titelkuttet, kan du si. Men det var noe, plutselig så var den delt 400 ganger, og det var liksom allemannseier plutselig. Innertir. Men du som så meg da jeg subba rundt i mørket mitt. Du som så meg da jeg spredde møkk og slengte dritt. Du som så meg da jeg var kvalm og ovenpå. Jeg skulle ønske at du kunne se meg nå. Og du som snakket med meg da jeg var på trynet. Du som ønsket at jeg ble flærret ned av lynet. Du som ønsket at jeg skulle ta min hatt og gå. Jeg skulle ønske at du kunne se meg nå. Og du som var sikker på at jeg skulle dø før tiden. Og du som håpet at jeg hadde dødd for lenge siden. Du som ønsket meg alt det kjipe det var mulig å få. Jeg skulle ønske at du kunne se meg nå. Og du som mente jeg var djevelen i egen person. Du som mente at jeg ikke hadde noen misjon. Du som visste at for meg var det én vei det ville gå.
Jeg skulle ønske at du kunne se meg nå. Og du som mente jeg var gitt opp av både Gud og alle. Du som visste med sikkerhet at jeg ville falle. Du som trodde jeg aldri ville reise meg og stå. Jeg skulle ønske at du kunne se meg nå. For jeg har møtt Jesus, og nå går jeg med ham. Det er slutt på hor, slåsskamper, narko, dram. For jeg har fått et liv jeg aldri drømte om å få. Og jeg skulle virkelig ønske at du kunne se meg nå. Ja, det er så bra at jeg gjerne skulle vært enda flere vers. Det var så bra. Jeg har tatt vekk 37 vers på den nå. Det har jeg. Nei, men det, sagt, det er det som er så rart med mange av de tekstene her, er at når det var slutt, så visste jeg det var slutt. Mm. Selv om ikke jeg visste hva jeg hadde skrevet. Nei. For da måtte jeg gå gjennom og se. Så. Men så klok er ikke jeg. Når du har løst på mer, da er det bra. Da er det bra. Ja, og dette er jo 30, jeg har skrevet 140 til. Da smaker det godt. Ja, det er faktisk det er litt spesielt å sitte med en sånn bok i hånda, men så blir det sånn du, man blir det blir mye fokus. Jeg synes noen ganger så blir det mye fokus på meg og ikke på budskapet da. Mm. Jeg følte meg som en sånn rockestjerne i kristne miljøer. Jeg skrev autografer, og etter forestillinger så vet cirka nesten 80% av alle som leser poesi, det er kvinner. Ja. Så jeg fikk meg hemmelig telefonnummer etter det. Jeg måtte det, altså. Men du, når du leser de tekstene selv etter flere år nå, ja. Er det noe nytt som taler til deg også? Ja. Ja. Du får mer ut av det du også? Ja, akkurat som vi leser Bibelen, så får man mer ut av det? Det høres ut som en kjempesjøldigging, men det er faktisk sånn at jeg... Ja. Da, jeg får se 7 stykker jeg ser på en tekst her da, ja. Så får jeg jo 7 forskjellige tilbakemeldinger på en måte. Ja, det er kunst. Og jeg får bli tillagt egenskaper jeg slett ikke har. Ja. Klokhet for eksempel. Ja, det har du. Nei, altså, som pappa sier, til å være så intelligent, så er det ikke mye smart. For intelligens er jo, smartness er jo det å bruke intelligensen riktig. Ja. Og så, når du har noe på senteret som 53-åring, så er du ikke veldig smart. Jeg får på kunnskap og visdom, for å si det sånn. Jeg var smart nok til å legge meg inn der. Det var det jo. Ja. Men en annen sak. Du beundrer spesielt i en gruppe i menighetene, som det er for få. Ja. Og de er bønnekjempene. Ja. De som gikk i forveien. De får ikke noe kredd, for nei. De er de som føder fram det som skjer. Det er de som skulle sitte i de eldste rådene som ikke eksisterer. Ikke sant? Ja. Og så ser jeg jo at bønnemøter på onsdag og sånn, det er nesten ingen som kommer dit. Nei. Jeg mente det skulle vært flere folk der hjemme på menighetsmøter. Egentlig så er jeg ikke så sikker på det, for jeg tror de 3-4 bønnekjempene som er der, de kan gjøre mye mer vei i vellinga enn noen av de som kommer dit for å ødelegge for dem. Ja, det er sant. Men... For de sitter med sånn bønnekraft. Ja. Og trofasthet. Og de, tenkte jeg, de vi føler, altså, mange av de fikk ikke gå på kino, de fikk ikke danse, de sto i det. Ja. Ja, det er å være tøft det. Ja, gjort en gudstjeneste. Jeg har trodd på Gud hele mitt liv. Det å være i bønnekamp, det er jo på en måte å gjøre en gudstjeneste. Der Jakob på kjødes lyster, du kan sitte hjemme og se på TV, spise kake og andre ting. Men de skår hver onsdag, og de ber hver onsdag for byens syn, og barn og barnebarn og alt som er. Og de husker alle. Fantastisk. Jeg får i snitt mellom 10 og 20 messengermeldinger hver dag, jeg som... Hvor min store fanskare er, det er flotte kvinner mellom 65 og 90. Ja. Det er livsfarlig, skal jeg si det. Det er en stor tropp, og de stiller opp på kort varsel med balltrær. med bønn. Ja, bønn selvfølgelig. Ja. Balltrær og bønn. Men kan du lese litt om de bønnekjempe-diktene? Ja, det er et dikt jeg er veldig glad i å lese, for at det er så... Hva skal man si? Det er en så glemt folkegruppe. Og tenk deg kjærligheten om å få be for så mange. Du må ha en veldig sterk kjærlighet. Jeg har grått flere ganger når kvinner på 76 år blant annet skriver til meg «Husk at jeg ber for deg i dag også, Iver». Oi, fantastisk. Og lojal og for deg. Og så får jeg beskjed om at det er folk som har lest i boka mi som har blitt helbreda. Ja, ja. Og det blir sånn «Det er ikke meg, det er ikke meg». Og vi trenger flere forbedrere, for Paulus ba be for meg, sånn, be for meg, be for meg, hele tiden sånn, for å be for ham. Og det er det, og så takksigelser, takknemligheten, takk, under alle omstendigheter, så takk. Uansett. La oss avslutte litt med den. Ja. Jeg så det på deg i øynene dine. Jeg så det på deg i blikket ditt. Du holdt blikket ditt fast da du så inn i mine. Du forsto det du leste i blikket mitt. Du sto midt i stormen, men du var så trygg.
men du var ikke helt komfortabel med alt. Du så hvor mange som gikk bak din rygg, som mest av alt ønsket at du snublet og falt. Men du falt ikke sammen. Du sto fortsatt der, selv om det blåste orkan rundt i hodet. Du gikk aldri på akkord med hvem du er, for du holdt ditt fokus på korset og blodet. Det blodet som frelseren blødde for deg, det blodet du vet har seier og makt. Der han pisket og ydmyket, gikk tyngste vei, under korset og tilrop av alt som ble sagt. Så jeg ser at du har en inderlig tro, en styrke der inne som alltid er med. Du lå rolig nede da de sparket og slo. Du kunne ha sluppet, men du lot det skje. Du bar med deg troen fra unge år. De hånte deg, men du bar din tro lik et skjold. Jeg har sett du har grått for deg selv der du går. Du har blitt latterliggjort og utsatt for vold fra dine egne. Og mange som så deg gå gjennom livet med et kors på din rygg. Du gikk for oss andre og viste oss vei. Din kurs er stødig, og din vandring er trygg. Takket være sånne som dere, som har gått med Herren i tykt og i tynt, kommer det stadig til flere og flere, fordi dere har gått uten menneskefrykt. Gått med et lys som har lyst opp veier, som har lyst opp for oss som prøver å få tak i det du har som fører til seier, fordi du har vist oss den vei vi skal gå. Så takk, dere gamle bønnesoldater. Du har levd et langt liv i tro. Du har holdt ut livets mange spagater. Det er du som har bygget, så vi kan få bo. Takk, Jesus. Herlig, Iver. Veldig takknemlig for at du kom hit. Og vi ses sikkert en annen gang. Ja, det har jeg en sterk følelse av at det gjør. Og du har flere prosjekter på gang, så det, ja, det vi vil ta opp etter hvert. Det er en del ting som skjer nå fremover. Men vi kan ta det når det er konkretisert, liksom. Tusen takk. Tusen takk for at du kom til Bokledet. Du er faktisk veldig dårlig. Ikke må du. Det sier du sikkert alle. Ja.